Hei alle sammen. God sommer. Det er jo sommer. Temperaturen er jo nesten 30 grader. Sol, blå himmel, fantastisk vær. Noen steder i Norge er fremdeles snø, snøsmelting. Det hører med på denne årstiden. Men jeg sier en ting når det er sommer og sol. Vi må ikke glemme en ting. Vi må opprettholde våre funksjoner som vi gjør daglig. Kroppen vår trenger trening. Fysioterapeuten, logopeden, qigong, svømming, boksing, bowling, sommeridrett. Men svømming, havet ligger jo her. Nesten 20 grader. Litt maneter, men de tar vi vekk. Men det er en ting med svømming. Vi som har parken, vi glemmer å svømme. Vi glemmer de takene der. Og det er livsfarlig å hoppe ut i dypt vann uten å vite om du kan svømme eller ikke. Så jeg sier, ikke gjør det. Sjekk først dybden. Sjekk om du kan svømme. Og så vil jeg si, ha en hyggelig sommer. Snakk med noen, ring til en venn. Opprettholde kontaktene. Riktig god sommer. Vi ses til høsten. Takk.